Guds fred, alle sammen, og velkommen til Herrens bord. Ja, jeg har gledet meg masse til å få lov å dele, servere dette måltidet til dere. Det er hentet fra 2. Krønikerbok, kapittel 20. Og dette kapittelet har jeg fått lest omtrent hver dag i en hel måned. Og hver gang så har dette kapittelet gjort noe med meg. Guds ord har fått lov å ta større og større plass. Det har gått ifra bare være oppe i hovedet som en fortelling, til å bli en realitet, en virkelighet i mitt liv. Vi vet at det gamle testamentet, det er gitt oss til lærdom, og dette ene kapitlet har gitt meg så utrolig mye lærdom. Og jeg kunne hatt mange overskrifter på denne talen. Alt ifra å tenke Guds tanker, da kan du bli forvandlet, om Guds godhet eller Guds allmakt, og stole på Gud, kraft i bønn. Altså, det er ikke grenser for hva denne talen kunne hatt av overskrifter. Men den handler om Josafat. Og hvis jeg spør deg, hvem er Daniel i Bibelen? Så vil de fleste nok tenke på løvehulen, en mann som ba mye. Og spør jeg deg hvem er Noah, så kommer arken fort opp. Spør jeg om Moses, så kan jeg få flere svar, fordi den fortellingen om Moses er så lang, så der tenker jeg noen han lå i sivet, der mor måtte gjemme han i denne korga, eller når han redda Israelsfolket ifra slaveriet, du har den brennende busken, så mange tanker kommer. Men når jeg sier Josafat, hva tenker du da? Og jeg har spurt veldig mange, og jeg, meg selv inkludert, jeg hadde ikke et godt svar. Jeg kunne sagt, ja, det hørtes ut som et bibelsk navn, og kanskje han var en konge. Det er alt. Men når jeg tenker Josafat i dag, så tenker jeg bare, wow, for en mann, at jeg ikke har oppdaget han før, at jeg ikke har sett Guds verk i hans liv tidligere. Så nå håper jeg du vil være med meg på en reise i 2. Krønikerbok, som sagt, kapittel 20. Og han Josafat, han var konge i Juda, og han ble konge når han var 35 år gammel, og han regjerte i 25 år. Det står også at Josafat, han var en konge som gjorde det som var rett i Herrens øyne. Men en dag da, så fikk han beskjed at det skulle komme en stor hær imot han ifra Syria, altså ifra den andre siden av Dødehavet. Og ikke bare en hær, men faktisk 3 hærer ifra naboområdene hadde lagt seg sammen og ville gå til angrep mot Juda. Og da står det at Josafat ble redd. Og hvem hadde ikke blitt det, når du vet at landet snart skal møte en krig? Det er 3 store herrer som skal komme imot mot oss og ta oss. Så Josafat ble redd og ventet seg i bønn til Herren, og så sa han hele Juda skulle faste og be. Og folket samlet seg for å søke hjelp til Herren. Og ikke bare mennene, men da står de kom med hustruer, små barn, sønner. Så hele familien var samlet for å søke hjelp til Herren. Og jeg tenker, dette er den første Josafat gjør, altså å gå i bønn. Han la ingen menneskelig strategi eller plan. Han kunne tenkt, oi, nå må jeg gjøre hæren min større. Jeg må øke våpenlagere. Jeg må tenke menneskelig for hvordan jeg kan vinne denne hæren. Nei, denne krigen mot denne store hæren. Men Josafat begynner å prise Herren i lag med hele folket. Og bønnen hans, den går over flere vers i dette kapitlet. Han starter å prise først hvem Gud er. Og etterpå så går han over til å takke han for det han har gjort i tidligere tider.
Og sånn er det med oss også. Vi kan alltid få lov å takke Gud for hvem han er. Og vi kan takke han for hva han har gjort i tidligere tider for oss. Vi skal ikke leve i fortiden, men der står vi skal ikke glemme alle hans velgjerninger mot oss. Og så går han mot slutten av bønnen og sier, eller først så sier han, vi roper til deg i vår nød nå, sier han, og du vil høre og vil redde oss. Han var så sikker, Josafat, i sin bønn. Og i vers 12 så avslutter han, vi har ikke styrke nok til å stå imot denne store herren, og vi vet ikke hva vi skal gjøre. Og hvor mange ganger i våre liv er vi ikke kommet akkurat der? Vi ser et stort problem ligge foran oss. Josafat hadde en stor hær, vi har andre ting i våre liv, og vi vet bare ikke hva vi skal gjøre. Men så avslutter han bønnen og sier, men til deg, Herre, er våre øyne vendt. Wow! Det å få løftet blikket når vi ikke har noen utvei på problemet vårt, men til deg er våre øyne vendt. Og da står det videre, da kom Herrens ånd over Jahasiel, og han sa, hør etter hele Juda. Og vers 15 har kommet til nå, hvis du som følger med i Bibelen. Frykt ikke, denne store herren skal dere ikke være redde for. For denne krigen er ikke deres, men han er Gud sin. Så forklarer han hva de skal gjøre. De skal dra opp til Hasesbakken. Og dere skal møte fienden i enden av dalen. Dere skal ikke kjempe. Bare still dere opp og se at Gud vil redde dere. Og så avslutter han igjen. Frykt ikke og vær ikke redde. Bare dra ut i morgen, for Herren skal være med dere. Så Herrens ånd, den var også i det gamle testamentet. Allerede i første Mosebok så finner vi at Guds ånd svevde over vannene. Så her kom altså Herrens ånd over Jahasiel, og han fikk en full oppskrift over hvordan de kunne håndtere denne krigen, og hvordan de skulle oppføre seg, og hva de skulle gjøre. Og avslutte med frykt ikke og vær ikke redde. For en parallell når Jesus stod opp igjen i det nye testamentet. Det var det første han sa til sine disipler, frykt ikke. Så vi har all grunn til å leve uten frykt og ikke være redde. Og når han Jahasiel da hadde avsluttet sin bønn, så står det at da bøyde Josafat seg mot jorda, og hele folket falt på kne for Herren, og de tilba ham. Så kommer vi til neste morgen, og folket kom da i sammen, og Josafat sier til dem, tro på Herren deres Gud, så skal dere ha lykke med dere. Og hva tror dere han Josafat gjør nå? Det er helt spesielt. Her er de på vei mot en hele hær som skal gå i krig mot dem. Vers 21. Han stiller opp sangerne. Og de skulle synge lov Herren, for hans miskunn varer til evig tid. Og jeg ser for meg hele folket her. Går av gårde mot en hær som skal ta dem. Og så synger de. Pris Herren, for han er god. Pris Herren, for han er god. Pris Herren, for han er god. Hans miskunn varer til evig tid. Halleluja. Hans miskunn varer til evig tid. Hans miskunn varer til evig tid. Og de begynte med fryderop og lovsanger. Og vet dere, når de gjør dette, da begynner de tre herrene å slåss mot hverandre. Og alle ble slått, står der. Dette vet ikke Josafat og sine folk noe ting om. De priser Herren og synger lovsanger.
Så kommer Josafat og folket sitt opp på høyden til denne Hasesbakken. Og så skal de se ut over ørkenen. Og der får de se Herren. Hæ? Helt utslått. De fikk se at fienden var beseiret. Jeg tenker bare, wow, for et syn de... Jeg trodde kanskje ikke de engang trodde nesten det de så. Krigen var faktisk over. Fienden var slått. Og så får de lov å gå inn i leiren og ta bytte. Og det står i vers 25. Det bytte de tok var så stort at de ikke kunne bære det. Og i 3 dager holdt de på med å plyndre. Så mye hærfang var der. Og vi vet at Gud har ikke bare beseiret fienden når han ga sin sønn, når Jesus hang på korset. Men han er også all gode gavers giver. Salme 23 sier så fint, bare godhet og miskunnhet skal etterjage oss alle våre livsdager. Så etter de hadde gitt 3 dager og samlet alle ting og bytte altså, så står det at den 4. dagen samlet de seg i lovprisningsdalen, og de lovte Herren, og de dro glade hjem. Halleluja. For en fortelling om Josafat. Og så tenker du, kanskje, ja, hva er det som er så stort med denne fortellingen? Jo, for han har så fine linjer og paralleller til våre liv. Kanskje har du et overveldende problem, akkurat sånn som Josafat hadde. Når du tenker deg at han er konge for sitt land, og han skjønner at hele folket hans kan bli tatt. Han står ansvarlig over hele landet sine liv, sine innbyggere. Og kanskje har du et overveldende problem som du står overfor. Det kan knyte seg i magen bare du tenker på det. Kanskje du tynges av en smerte, av et djupt følelsesmessig sår. Det kan være problem i ekteskapet. Det kan være vanskelige situasjoner med ungene dine. Det kan være i relasjoner med andre mennesker i ditt liv. Det kan være på arbeidsplassen. Det kan være økonomiske problemer. Problemene står mange ganger i kø, og du vet navnet på ditt problem, hvor du tynger mest, hvor du kjenner at dette er vanskelig. Og du kan tenke så, Josafat, jeg har ikke styrke nok, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Men det var da en Josafat sa, men til deg er mine øyne vendt. Så i en vanskelig situasjon, så kan du få lov å si akkurat så Josafat i vers 12, der han avslutter sin bønn. Men til deg er våre øyne vendt. Og med å feste et blikk på vår himmelske far, det er ikke en hvilken som helst far. Vår Gud, han er den allvitende. Vi vet han er rådgiver. Han er fredsførsten. Han er frelseren. Han som alltid er trofast. Han som vi alltid kan stole på. Og ikke minst, han er full av kjærlighet. Til han kan vi få lov å sette våre øyne, vårt blikk på. Og vi kan få be til han. Og vi kan takke han for det han har gjort i våre liv. Og vet du, jeg har erfart dette i mitt liv. Jeg har fått gjort så Josafat. Jeg har gått på kne i bønn for vanskelige situasjoner. Og plutselig så virker problemene mindre i et lys av han, fordi vi har vært i et nærvær av Gud. For når vi lovpriser Gud,
så vil vi forvandles av hans nærvær og hans kraft. Så det hjelper å prise Gud når vanskelighetene kommer. Vi vet at det for, altså bønn, det er for mange kanskje bare en liste av ønsker. Der vi remser opp, hjelper oss med det, gjør sånn Gud, nå trenger vi det. Og vi forventer oftest også at Gud skal svare ja på alt dette. Og svarer han ikke et ja, og kanskje ikke med en gang, nei, da hører ikke Gud. Det har jeg hørt mange ganger. Gud hører ikke mine bønner. Jeg får ikke svar. Men du, bønn, det er så mye mer enn en oppramsing av en ønskeliste. Og Gud svarer deg, for det sier hans ord, men han svarer ikke alltid sånn som du hadde tenkt. Og vi kan ta Fader vår, de bønn som også er gitt oss i det nye testamentet. Og i Fader vår også, så lærer det oss at det dreier seg om han. Vi ber komme ditt rike. Det dreier seg om hans rike. Ikke outsitt, hvordan jeg vil ha det her nede. Skje din vilje. Det dreier seg om hans vilje for mitt liv. Og da blir det så mye enklere når vi bare kan få lov å stole på at han vet best. Ikke out sine menneskelige strategier og planer og løsninger av problemet. Men det blir Gud sine tanker. Vi vet at hans vei og hans tanker er større enn våres. Og da er det så trygt og godt å bare få legge et problem i hans hender. Vi vet at i begynnelsen så skapte Gud himmel og jord. Og jeg tenker, han som skapte hver stjerne, hver planet, galaksen, sola. Det er så stort. Det er jo lysår ifra oss. Hvis vi ser for oss en hel himmelvelving, og så plasserte han alt rett, i rett system. Alt står i forhold til en annen. Alt har han gitt navn. Likevel så bryr universet skaper seg om hver detalj i våre liv. Er det ikke stort? Han er større enn alle våre problem som vi har i våre situasjoner. Han bryr seg så om oss. Han er telt hvert hår du har på hovedet. For en omsorg Gud har for deg. Og han kan vi gå til med alt. Vi vet ikke hva vi skal gjøre, men til deg er våre øyne vendt. Så vi trenger ikke frykte. Uansett hva problem du står i, så er det ikke din strid. Du trenger ikke strid dette alene. Det er Guds sak. Du kan få lov å ha full tillit til at han vil gå med deg. Så bønn, det er ikke bare tomme ord eller oppramsning. Nei, en tilbedelse der vi kan få lov å bare komme inn for hans trone. Vi har frimodighet til å gå like inn for hans trone. Vi kan falle ned og vi kan tilbe. Eller vi kan reise oss og vi kan lovsynge. Og vi kan oppleve et nærvær av Gud. Vi kjenner slutten på denne historien om Josafat. Men det gjorde ikke de når de fikk beskjed om at tre herrer skulle komme imot dem og krige mot dem. Men allikevel, om de ikke kjente slutten, så ba de, og de handla på Guds ord, og Gud kom. Og vi kjenner ikke heller alltid løsningen på de problemer vi står oppi. Men da kan vi si sånn som ordet sier, frykt ikke. La Gud ta seg av det. Bare tilbe meg, sier Gud, stol på meg. Så vil jeg hjelpe deg i denne vanskelige situasjonen som du står oppi.
og fienden beseiret. Jeg synes også det spennende når jeg leser Guds ord, å finne likheten mellom det gamle testamentet og det nye testamentet. Og i det nye testamentet så finner jeg Maria. Vi vet at hun, engelen kom til henne og fortalte du skal bli med barn, Maria. Og hun også. Hun kunne tenkt, oi, jeg går en usikker tid i møte. Hun kunne spekulert i hva skjer med meg nå. Hva med Josef? Nei, dette var vanskelig. Hun kunne tatt mange menneskelige tanker. Men hva er det hun gjør? Jo, hun priser sin Gud. Du kan lese om de lykkes enn. Fra vers 46-55. Der finner du Maria sin lovprisning, en tilbedelse til Gud. Hun dvelte ikke på omstendighetene. Hun spekulerte ikke engang. Hva om den sier det om meg, eller hva om dette skjer. Men hun stolte på Gud og tilba han. Og dette gir meg så styrke til å møte mine problem med Guds ord. Vi legger ordet på det. Fordi vi tror at Guds ord er sant. Og da handler det ikke om en tro, om vi tror sterkt eller mye. Men det handler om å velge å tro Guds ord. Og jeg har tro på at det ordet er nok for mitt liv. Han som skapte meg, han som dannet meg allerede før jeg var i min mors mage. Han kjenner meg bedre enn jeg kjenner meg selv. Og han vet alltid det beste for meg. Og da ønsker jeg å stole og tilbe han. Og når han sier frykt ikke, så trenger jeg ikke frykte. Og jeg vil også nevne med lovsang. Hvis dere husker, så fortalte jeg at Josafat stilte opp sangerne i det de skulle gå ut, ut i krigen og møte fienden. Og vi vet at vi har også en fiende i våre liv som alltid vil komme og ødelegge. Men det står om rustningen at troens skjold skal få lov å slukke alle de brennende pilene. Og vi har tro på Guds ord, så vi holder frem ordet som skal få lov å slukke fienden han kommer til angrep imot oss. Og ta lovsang. Er det noe om, eller er det noe i Guds forsamling, der kanskje har vært så mye krig om, så er det nettopp sangen. For du skjønner, noen synes at vi synger for lange sanger, noen synes de er for korte og gjentagende, noen synes det spilles for høyt, noen synes at det kunne vært mer eller mindre instrumenter. Og noen synes vi skulle sunge mer på engelsk, noen synes vi må bare holde oss til norsk. Altså, jeg vet ikke grenser for hvor mange ting som blir sagt om sangen. Av og til var det gjerne litt falskt, og så henger den seg opp i det. Og jeg sier ikke at vi trenger å synge falskt, men la oss aldri kritisere den som ønsker å lovsynge Herren, og prise han, og være i en tilbedelse. Fordi det er der Guds nærvær kommer. La oss ikke ødelegge Herrens nærvær med kritikk eller motstand fordi vi tenker sånn eller sånn. Men vær åpen for all sang og tilbedelse i Guds rike. Jeg vil helt til slutt avslutte med jeg hørte på et intervju, for nå har jeg tatt om Josafat i for det gamle, Marias lovprisning i det nye testamentet, og så står det at Jesus Kristus er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Og da tenker jeg, han var ikke bare med i det gamle testamentet, han var ikke bare med i det nye testamentet, men han er med i dag,
i 2021. Og jeg hørte et intervju som var tatt opp av han Jørgen Reinhardsen, som har en kanal på Sørlandet. Dette er mitt liv, kaller han programmene sine. Og der hadde han en gang besøk av en mor og en dotter som heter Hilde Tabita Breivik. Jeg klarer jo absolutt ikke gjengi alt i dette intervjuet, og det kan godt være at jeg husker litt feil, men allikevel så er essensen i det akkurat dette som jeg har talt om, og derfor har jeg lyst å fortelle det, og at vi står igjen med hva Gud gjorde i Tabita sitt liv. For Tabita, hun fikk ME i 10. klasse, og sykdommen fikk store følger for henne i de neste 5 årene. Og vi vet, de som kjenner til sykdommen ME, så blir du totalt utmattet, og til slutt så lå Tabita altså på et mørkt rom. Hun lå med sov i ro i ørene sine, og med klut for øynene sine, mor og var inne om matene. Men allikevel så forteller Tabita at det var akkurat så hun levde i 2 verdener. Den ene var håpløse i menneskelig forstand, men inni seg så var hun en verden som var fylt med Guds kjærlighet. Hun hadde et nærvær av Guds godhet og trofasthet og omsorg som var så sterkt for henne. Og hun er så takknemlig for at Gud har gått med henne gjennom denne tiden, at hun slapp å være alene når hun hadde det så vanskelig. Og hun vet at det står at alle ting virker til gode for den som elsker Gud. Og han snudde denne sykdomsprosessen til det gode for henne, og de ønsker å fortelle det for å gi håp inn i andre situasjoner. Hun visste at hun hadde en Gud som jobbte for hennes beste, som aldri ble sinte på henne. Og hun visste, eller hun ønskte faktisk, å søke helbrederen i plassen for helbredelsen. Og denne unge jenta Tabita, det griper meg hver gang jeg tenker på det. Hun sa, «Det er alltid en grunn for å prise Herren.» Når hun lå der på sykesenga og kunne ingenting gjøre, ikke engang ete selv, så sier hun, «Det er alltid en grunn til å prise Herren. Om det ikke er annet enn at han har gitt meg livet, og jeg er på vei til himmelen.» Så uansett hvor vanskelig situasjon du måtte være i, så er det alltid noe du kan finne og takke Gud for. Og så kommer hans nærvær i en tilbedelse av han. Og mora forteller også, de intervjuer begge to, mor hadde selv hatt ME for en tid tilbake, og hun innrømte nok at vantroen kom og tenkte dette var vanskelig. Men allikevel så valgte familien å samle seg rundt senga, og de sang lovsanger, og de ba til Herren. Og atmosfæren forandret seg hver gang de gjorde dette. Tabita kunne ta vekk kluten fra øynene, ta ut sov i ro i ørene sine. Plutselig så kunne hun sitte litt oppe. Og foreldrene talte i tunge, og de ba for jenter. Og hun fikk se på en måte en glimtvis helbredelse, kaller du det for. Hun fikk en pause ifra sykdommen. Men så var det tilbake igjen i senga. Men de holdt fast på Guds løfte. Og dette gjorde de om igjen og om igjen. Gikk inn i rommet. Tilba og sang lovsang. Priste Herren. Og mor og selv sier, jeg måtte ta et valg på å gjøre Guds ord til min høyeste autoritet i mitt liv. Hun kunne ikke se på omstendighetene, men hun sto på Guds ord. Og vi møter alle tøffe ting i livet. Jeg kjenner ikke en som har gått utenom. Og det går ikke an å si at den ene har hatt mer eller større problem enn den andre. For vi kan ikke verdsette et problem
i en verdi eller i en skala og måle graden av det. For når du står opp i en vanskelig situasjon, så er det problemet et fjell for den som er oppe i den vanskelige situasjonen. Og et fjell, det vet vi, vi klarer ikke å bestige enten det er 500 meter høyt, eller om det er en kilometer høyt. Men det er avgjørende hvor vi setter blikket henne når fjellet har møtt oss. Josafat sa, våre øyne er vendt til deg. Og mora her forteller denne fortellingen, eller dette som de har opplevd som en sannhet sin i liv. Det handler ikke om at de har vært gode på noen måte, men de valgte bare å søke Gud. Og så er det Gud som kom inn i deres situasjon. Så livet med Jesus handler ikke om å være god eller dårlig, men det handler bare om å ta valg. Velger vi å gå bønnens vei? Velger vi å sette blikket på troens opphavsmann og fullender? Han som vil oss bare vel. Og så husker de en dag når de hadde vært inne på rommet til Tabita, så sier mora, ja, ja, Tabita, en ting er sikkert. Det er ikke Guds vilje at du skal ligge her, sa hun. Og da fikk Tabita en stemme inni seg som sa, Tabita, når du ligger her, da får ikke jeg gjøre det beste for deg. Og Tabita sier, det var ingen fordømmelse i den setningen. Hun hørte bare en sånn inderlig godhet. Jeg får ikke gjort det beste for deg, Tabita. Bibelen sier også, tro i ditt hjerte og bekjenn med din munn, så skal du bli frelste. Og frelse handler ikke bare om det å bli frelst og ta imot Jesus. Men frelse handler om å bli hele. At det hele legemet kan få lov å bli helt. Og plutselig så bare reiste Tabita seg opp ifra senga. Og hun kunne begynne å tømme oppvaskeren. Hun kunne begynne å være ute og sola seg. Plutselig leste hun 50 sider i en bok. Og allikevel så kom fienden. Og Tabita forteller at hendene hennes begynte å skjelve. De begynte å skjelve, ja. Men så begynte hun å be. Hun følte det akkurat som djevelen kom som et siste angrep og ville ta henne og kneble henne og legge henne ned på senga igjen. Men Tabita begynte å be, og så merket hun at det der ble den ene fingeren bedre, og den andre fingeren strekte seg ut. Og hun sto fast på Guds ord, og djevelen måtte fly ifra henne. Og så sier hun, for at hele familien hjalp henne, så var det nå hun som kunne få hjelpe de andre. Hun fikk en sånn glede. Mamma, kan jeg få hjelpe deg med det? Mamma, kan jeg tømme oppvaskeren? Og så ble Tabita helt friske. Og i dag vitner hun frimodig og glad om sin frelser for hva han har gjort i sitt liv. Gjort i hennes liv. Men mest av alt så søker hun helbrederen og ikke den helbredelsesprosessen. Og så avslutter programmet med, jeg husker han Jørgen Reinhardsen spør henne, er det noe du ønsker å si til lytterne som sitter der ute? Og da sier Tabita, gi aldri opp, sier hun. Gi ikke opp det som ser umulig ut. Vi må vaske ting bort ifra tankene våre og bare få lov å få et rett gudsbilde og ikke la situasjonen styre oss. Hun fortalte 4 dager før gjennombruddet, så var det 17. mai,
Hun hadde så lyst til å være ute og sitt søster og så skulle gå i toget. Men nei, hun klarte det ikke. Og tenk hadde familien gitt opp da. Så hadde hun fremdeles låget. Syke inne på et mørkt rom. Så gi aldri opp, sier hun. Gud er med dere. Så dette var om Josafat, Maria og en flott hendelse i nåtid. Så Gud velsigner dere alle sammen til å stole på Guds ord. Hold fast på at det han sier gjelder for ditt liv. Og du har en Gud som sier, frykt ikke, kom til meg med dine problem, så vil jeg hjelpe deg. Da ber vi til slutt, Herre Jesus. Du kjenner hvem som lytter til her i dag. Og jeg takker deg for at du skal hjelpe inn i det problemet som de står overfor. De kan få lov på en ny måte å løfte sine øyne til deg. Og de kan få lov å oppleve ditt nærvær og din kraft komme over dem når de er i en tilbedelse til deg. Takk for ditt ord gjelder. Takk for ditt ord holder enn i dag. Du er like som du var i fordumstid, sånn er du i dag også. Og jeg takker deg for at vi kan få lov å stole på deg hvem du er. I alle tider, i alle situasjoner, så er du med. Jeg priser deg, Jesus, og lover deg. Deg til ære og oss til gavn. I Jesu navn. Amen.